Vi har 6 poeng på de 3 første kampene. Hadde du, jeg vet jo at du ønsker å vinne alle kampene du startet selv, men hadde du takket ja til det hvis du hadde fått tilbudet før sesongen? Ja, altså 6 var ok. Vi skulle gjerne se at vi har tatt flere, men det som du sier, vi ønsker å vinne alle. Men det var marginalt at vi ikke fikk med oss noe fra Skien, så prestasjonen har vært ok, synes jeg. Så vi står her med 6, det gir oss et godt utgangspunkt. Alle mente jo at Rosenborg hadde en veldig tøff start, og står jeg med 6. Nå venter jeg antatt dårligere motstand. Hvordan ser du på videre nå? Kampprogrammet er jo tett fremover. Ja, altså, men det er jo de kampene her som avgjør hvor høyt du kommer på tabben. Det å klare å ta hver kamp like viktig. Det har ikke noe å si om det er Strømskole, om det er Odd eller Vålerenga. Vi må gjøre den samme jobben mot Ålesund. Det er det handler om. Og ha innsatsen og det trøkket og intensiteten i botten, så er vi et veldig godt fotballlag, og da vet vi at vi er, da er det flere enn Ålesund som skal få trøbbel med oss. Men, og sånn som du kjenner guttene her nå, er det noe problem at det skjer? Nei, det har ikke vært noe problem det, altså. Det er det vi var veldig gode på i fjor. Det er å ha samme inngangen og samme intensiteten, og gjøre den samme jobben i alle kamper, uansett motstander. Det er det som tar oss til det seriegullet vi drømmer om i 2016. Og du har sikkert sett litt på Ålesund. Hva er det som venter oss på søndagen? Det er jo en kamp vi skal styre, men hva forventer du av dem? Jeg forventer jo egentlig, vi har jo kikket litt på dem, men det er klart at de blir ofte annerledes til lagene når de kommer til leken. Da blir de lavere. Men for oss så handler det om det samme. Vi må være tålmodige og bearbeide, og så skal vi angripe og ha stor intensitet og stort tempo. Så har vi sett at vi er sterke, så vi skal slite dem ut.